6 høyre pluss 100 og 2 venstre hold inn, den nyper. 2 venstre hold inn, nyper. Til 3 høyre minus. Den nyper. Oi, oi, oi. Gikk det bra? Ja. Vent litt. Jeg tar oss og går ut, jeg. Bare... Okay. Det kommer sikkert noen og hjelper oss. Løp. Løp, løp. Jeg skal få komme deg ut, så skal jeg få komme deg ut. Ja, det er bare brøtt, det. Hæ? Det er bare brøtt, det. Nei, vi kjører jo i mål. Helvete! Hvor er tidskortet mitt, denne, tror du? Har du vært en tur på taket? Vi får ut den toa, vi. Så vi ruller, kom ut i grøfta, så bare vipper rundt. Men du er på en igjen her. Ja, ja. Vi kjører til mål! Lykke til videre! Takk!